Så da holder vi på i kapittel 9. Vi er i notat 3. Og min siste forelesning så stoppet vi et sted på slide nummer 19 her sånn, på notat 3. Det skal vi finne frem til. Det et eksempel vi skal frem til her sånn. Dette her, så vi tar det eksempelet litt grann. Vi kan starte litt forsiktig igjen, bare repetere dette her med hypotesetest. Så hvis jeg husker det, så var det liksom en hypotese, det egentlig en påstand om en stor populasjon. Og så når vi driver statistikk, så trenger vi gjerne å formulere dette her i, ved hjelp av noen parametre i en populasjon. Så der har du en populasjon. Og så har man en eller annen påstand som da omformes til et eller annet utsagn om en forventningsverdi eller en andel eller noe sånt i populasjon. Og ideen var da å det at vi ikke kan undersøke hele den store populasjonen for å avgjøre om den påstanden korrekt eller ikke, men vi er nødt til å beslutte det ut fra et lite utvalg. Og da ser vi gjerne på estimater for ulike parametre og bruker disse til å si noe om en påstand. Så en påstand kan jo være for eksempel at my er større enn 10 eller hva som helst av den sjangeren. Så vi husker tre eksempler her sånn på en påstand om en eller flere populasjoner. For eksempel kvinner lever lenger enn menn. Da har du populasjonen av norske kvinner og norske menn. Og for å teste det statistisk så trenger vi en eller annen formulering av det ut fra noen parametre i populasjonen. Det vi skal se litt nøyere på er eksempel 2 her sånn. Der er populasjonen et stort antall pakker med kjøttdeig fra Gilde, og påstanden var at de har for høyt innhold av fett. Så vi kom til en statistisk formulering som sa at snittinnholdet er større enn det det maksimalt er lov. Så mye er da forventet innhold i en gitt pakke. Og tredje her er også noe vi skal se på litt senere. Du kan snakke om at et lovforslag har ulik oppslutning blant kvinner og menn. Da har du egentlig et utsagn om andelen blant kvinner og andelen blant menn. Eller andelen blant kvinner og andelen blant menn, så blir det riktig. Som sier at de to andelene er forskjellige. Og det går det an å teste med et lite utvalg fra hver av populasjonen. Så ja, vi kan bare ta dette her forsiktig. Dette her er litt viktige saker, så vi prøver å ikke ta det for fort. Men vi gjorde dette her på slutten. Vi sa at vi antar my lik 10 og sigma lik 1. Og så kalte vi det for H0, antagelsen her sånn. Og den påstanden som sier at Gilde jukser, det jo denne her sånn. Så det på en måte motstrid til H0. Så ideen her er bare helt sånn intuitivt først. Nå, hvordan kan vi prøve å teste dette her ved hjelp av data fra produksjonen? Så produksjonen her består av masse sånne pakker. 100 000 eller noe sånt. Og så tester vi
et lite utvalg av det, og så ser vi hva vi får ut av det. Så den første testen her for naiv selvfølgelig, fordi vi tar da ut bare en pakke, og så måler vi fettinnhold I det, og så finner vi 11,2. Så her sånn verdien 10, som det maksimale lovlig. Det den verdien som H0 angir. Mens vi observerer vår første X her oppe. Så det kan jo på en måte indikere at, eller det peker jo litt I retning at my faktisk større enn 10 da, når vi observerer X på denne siden av 10. Så jo, hvis du bare har en observasjon, så vil du si at jo høyere du ser den, jo høyere vil du gjette at det mye Men en måte å se hvor sterk den indikasjonen på, det jo rett og slett å regne ut, ok, det mulig å observere 11,2 hvis H0 sann? Ok. Så vi sa I antagelsen her sånn at ja, det inngikk vel I H0 her egentlig at at alle pakkene eller at fettinnholdet I pakkene var også normalfordelt. Så vi tar med den antagelsen I under H0 her sånn. Så dermed kan vi regne ut rett og slett, ok, la oss anta at H0 sann, hva da sannsynligheten for å observere dette på en pakke, eller noe som enda større? Jo, det jo veldig lett å regne ut. Det bare å finne P av X større eller like 11,2. Og det dette gjorde vi sist, det en, bare standardisere X'en med sigma og my som gitt, og så finner du at det blir dette her. Ja. Så det betyr at hvis H0 sann, altså at gilde egentlig innenfor loven, så vil vi allikevel observere sånn som dette her sånn for litt mer enn hver tiende pakke. Så det skjer ganske ofte. Det betyr at det ikke noen sterk. På at mye større enn 10, det vil si at H0 feil. Så det vi kan ikke kjøre noe sak mot gilde på bakgrunn av en pakke, og det skjønner vi kanskje intuitivt at det også blir for tynt. Så det en test 1 blir for dum. Det blir for enkelt. Men test 2 sier at, ok, la oss analysere 50 pakker. Og så ser vi ikke på bare en pakke selvfølgelig, vi ser på gjennomsnittet da. Og finner x-strek lik 10,5. Så her sitter 10, og så her sitter 11, og vi observerer gjennomsnittet av 50 pakker på 10,5. Da kan vi kanskje tenke oss at det der jo egentlig mye sterkere signal om at my større enn 10 enn at vi observerer bare en pakke her oppe. Fordi at gjennomsnittet jo en mye mer presis estimator på my. Så at den sitter her på 10,5 bør kanskje være litt mer oppsiktsvekkende enn at en enkelt pakke har et større avvik. Og måten vi måler det på igjen, det jo rett og slett bare, ok, hva sannsynligheten for at det vi har observert skjer hvis H0 sann? Jo, hvis H0 sann,
så my lik 10, sigma lik 1, og ja, x normal fordelt, det spiller egentlig ikke noen rolle, det dette her som vi trenger. Da vet vi fra sentralgrenseteoremet at gjennomsnittet blir også normalfordelt. Og forventningen til gjennomsnittet my lik 10, og standardavviket til gjennomsnittet sigma delt på kvadratroten til n, det vil si sigma over roten av 50, og sigma 1, så da får du noe som til slutt blir cirka 0,141. Så dette her veldig viktig. Vi kjenner fordelingen. Hvis H0 sann. Dermed så kan vi jo ta det vi har observert her sånn, faktisk 10,5. Så kan vi spørre, hva sjansen for å se dette her, hvis H0 sant? Ja, det jo bare å regne ut når vi kjenner fordelingen. Så det jo bare å regne ut en normalfordelt, eller en sannsynlighet for normalfordeling. Så det betyr, vi regner ut sånn som her, vi gjorde vel dette på slutten sist, så hvis H0 sann, så blir P av x-strek større eller lik 10,5. Samme som ja, hvis du standardiserer så får du noe sånt som 1 minus P av Z mindre enn eller lik 3,54. Så det blir sånn cirka ingenting. Så hvis H0 sann, så den observasjonen vi har sett veldig, veldig spesiell. Dette skjer altså 2 av 10.000 ganger. 2 av 10.000 utvalg hvor H0 sann vil gi et gjennomsnitt så høyt som dette her. Og da betyr det vel at vi må trekke forutsetningene i tvil. Så konklusjonen på dette her sånn, det blir at vi har sett noe som bare skjer 1 av 5000 ganger. Hvis H0 sann, så skjer det 1 av 5000 ganger. Og det, ja, det kan skje, men vi tror faktisk ikke at det sant. Og hva det som ikke kan være sant? Vi vet jo at vi observerte dette her sånn, så observasjonen må være riktig. Og da må det være antagelsen her som feil. Så dette egentlig kjernen i hvordan vi tenker når vi driver hypotesetesting. Vi gjør en observasjon her sånn. Så ser vi hvordan forholder det seg til antakelsen om at nullhypotesen H0 sann. Så da vi egentlig der vi stoppet sist omtrent, men det greit å ta dette grundig. Så dette her viser, dette vi foreløpig på sånn intuitivt nivå her, men vi skal liksom bygge opp en litt mer fast form på det etter hvert. Men du ser hovedtrekkene i en hypotesetest her sånn. Vi har en, det vi kaller for en nullhypotese. Og noe som vi kommer til å kalle for HA, som en alternativ hypotese.
Så den alternative hypotesen ofte den litt sånn aggressive påstanden. Her for eksempel mye større enn 10, som i virkeligheten betyr at vi påstår at gilde jukser. Mens nullhypotesen kan vi kalle en defensiv hypotese. Den sier at disse folka er uskyldige. Så i dette eksempelet så var H0 basically sier at mye er 10. Det var noe tilleggsantagelser her med sigma og sånn, men det trenger vi ikke tenke så hardt på nå. Så vi har to hypoteser, og så har vi det vi kaller for en testobservator. Så i dette tilfellet så var X-strek testobservatoren vår. Men vi skal se at testobservator, det kan være mange forskjellige ting, alt etter hva vi driver og undersøker. Og det viktige med en testobservator, det er to ting. Det må være noe som vi klarer å beregne ut fra et lite utvalg i av populasjonen, for eksempel X-strek. Og den må ha en kjent sannsynlighetsfordeling, gitt at H0 er sann. Det er nettopp det faktumet der, at den har en kjent fordeling når H0 er sann, som gjør at vi kan bruke den observerte verdien på testobservatoren til å avsløre en sannsynligvis falsk nullhypotese. Det var det vi gjorde her. Fordi vi kjenner fordelingen, så klarer vi å regne ut denne sannsynligheten, og vi ser at den er hårreisende lav. Ergo avslører vi på en måte statistisk at H0 sannsynligvis er falsk. Ja, det står der. La oss bare ta det eksempelet litt videre. Avslutte det med, la oss si at vi nå ikke observerte 10,5, men 10,2. Ok, vi observerer 50 pakker. Vi observerer nå gjennomsnittet 10,2. Det er jo nærmere til 10, så det må jo være en svakere indikasjon i hvert fall, om noen, på at H0 er falsk. Så det er ikke helt lett for oss nå å si hva konklusjonen ville bli, men vi kan i hvert fall prøve å regne ut hva er sannsynligheten for den observasjonen hvis H0 er sann. Og det har jeg ikke her, men det kan vi regne ut. Da gjør vi det bare på samme måten. Husk nå at vi regner gitt H0 er sann. Så det betyr gitt H0 er sann, så har jeg lov til å bruke en normalfordeling for denne x-streken her. Og ja, overlegg jeg en plass jeg har. Så jeg skriver bare, dette er standard regning, denne er normal. 10, siden H0 er sann, så vet vi at gjennomsnittet til populasjonen er 10, så det er også gjennomsnittet til, eller forventningen til gjennomsnittet, må være 10. Så da blir gjennomsnittet normalfordelt med forventningsverdi 10 og standardavvik sigma over roten av n. Det er det samme som her, 0,114, eller 0,141. Så da standardiserer du bare, og så finner du til slutt rett og slett 0,08. Så hva skal vi si om det? Jo, da har vi si sånn litt uformelt, observasjonen skjer. Ja, da sier 8%, det er cirka 1 av 10 ganger da. Eller 8 av 100 hvis man.
8 av 100 utvalg. Så når jeg skriver det sånn, så mener jeg egentlig observasjonen x strek lik 10,2 eller noe høyere. Det skjer ganske ofte. Det skjer 8 av 100 ganger. Det er nesten 1 av 10 det. Og da begynner det å bli en nok så svak indikasjon i forhold til å avvise H0. Så det skjer noe vesentlig i forskjell når vi går fra å observere et snitt på 10,2 til et snitt på 10,5. Dette er så å si helt usannsynlig, mens dette her skjer relativt ofte. Så det er nettopp det som blir litt hovedsaken i hypotesetesting da. Hvor skal du på en måte sette et eller annet sted? Når du observerer høyere og høyere gjennomsnitt her, så blir du mer og mer i tvil om H0. Og et eller annet sted må du sette en grense. Vi kaller det ofte en kritisk grense. Når du rett og slett slår fast, eller statistisk slår fast at dette her, H0, tror vi ikke noe på. Vi tror heller på den alternative hypotesen. Ja. Så da gjentar vi lite grann, men nå litt litt grann mer formelt. Så vi starter faktisk ofte med alternativhypotesen, og vi skriver den HA. Det er litt uvanlig å bruke HA, det vel, hvis dere leser andre statistikkbøker, så vil den som regel hete H1. Men HA og H1, det skal være det samme da. Og så har vi en nullhypotese som er betegnet H0. Og ja, vi skal komme litt mer tilbake til forholdet mellom de. Og så har vi det vi tenker på som en stokastisk variabel, så vi gjør på en måte dette eksperimentet her sånn for å teste om det er H0 eller HA som er mest trolig riktig. Da gjør vi et eksperiment som går ut på å ta ut et utvalg av en eller annen størrelse, og så ser vi på en eller annen variabel som vi kan regne ut fra det utvalget. Og den kaller vi generelt for W, og den kalles en testobservator. Og det var rett og slett den enkleste testobservatoren vi kanskje kan tenke oss, x-strek. Det var det vi så på i eksemplene så langt. Og så har vi noe nytt som vi ikke har snakket om. Vi skal ha noe som vi kaller for et forkastningsområde, og det skriver vi gjerne R. Og det er et intervall, eller to intervaller som regel. Og vi skal lage oss noen slags regler som sier at hvis W havner i forkastningsområdet, så forkaster H0. Det vil si at vi, ja, det er den statistiske måten å si det på, men det betyr at vi sier at H0 er troligvis feil. Vi tror på H. Så vi forkaster H0 til fordel for HA, kan vi si. Og dette her er fortsatt litt ullent for oss, vil jeg tenke meg. Men ideen er at vi, for eksempel i dette kjøttdeig-eksempelet, så har vi nullhypotesen, sier at my er 10, W er testobservatoren vår, og vi kommer til å definere en forkastningsområde som er et intervall sånn her. Ok, så da blir regelen at hvis x-strek havner over den C-en der, så forkaster vi H-en. Og så er spørsmålet, vi må lage litt formalisme for å kunne bestemme den kritiske verdien her. Sånn. Men det er jo klart at den må nødvendigvis sitte et stykke over 10, fordi HA sier
mye større enn 10. Så hvis vi observerer 50 sånne pakker, så det jo, selv om H0 sann, så vil vi ofte havne litt over her med gjennomsnittet. Kanskje oppi her, ganske ofte og sånn. Men et eller annet sted oppi her, så skjer det noe som, eller så kommer du til et punkt hvor det blir tilstrekkelig usannsynlig, og der må vi sette en grense. Så det spørsmålet, egentlig hvor den her skal stå. Og det ikke helt lett å svare på direkte, naturligvis. Ja. Så vi må bare snakke litt forsiktig fremover om dette sånn, så kommer vi til svaret på dette i forhåpentligvis rett tid. Så man må være klar over at disse to hypotesene, de har en litt ulik rolle på en måte i hypotesetest. Så den alternative hypotesen, det er det vi alltid har lyst til å finne bevis for på en måte. Vi har lyst til å finne statistisk bevis for HA. Så hvis vi sier at HA er sann, vi forkaster H0 og sier at HA er sann, så vil vi ha solid evidens fra det ut fra data. Så når jeg sier bevis i statistisk forstand, så vil jeg si at den er på en måte riktig med en veldig høy sannsynlighet. Mens H0 er på en måte utgangspunktet, så vi starter med å si at H0 er sann, og så prøver vi å bevise alternativet, og hvis vi ikke klarer det, så beholder vi bare H0, uten at vi påstår at vi har bevist H0. Så vi gjør ikke noe forsøk på å bevise at H0 er sann, vi gjør et forsøk på å bevise at H0 er gal egentlig, det vil si at H1 er sann. Så det er veldig ofte i statistikkbøker så illustrerer man dette her med analogi til en rettsak, hvor aktoratet har som hypotese naturligvis at tiltalte er skyldig, og de må komme opp med tunge bevis for det da. Hvis de ikke klarer det, så sitter tiltalte uskyldig. Det er ingen som har nødvendigvis da bevist at han er uskyldig. Det er bare mangelen på bevis for skyld som gjør at han står som uskyldig. Så hvis dere leser, når det blir litt varmere i trøya på dette her, og vi leser litt aviser om noen tester og sånt som, ja. Så er det ofte at man bommer på det og sier at når man ikke klarer å vise effekten av en medisin for eksempel, så betyr det at medisinen ikke har effekt. Så den undersøkelsen viser at Paracet ikke virker mot hodepine. Det er ikke nødvendigvis korrekt, det er bare det at man hadde en test som ikke klarte å påvise effekten. Det betyr jo ikke at den ikke har effekt. Ja. Ok. Så det er ulikhet ved H0 og HA. Og så er det dette her, det må vi ta litt rolig. Vi har to valg da når vi skal gjøre den testen her sånn, så vi setter opp en H0 eller en HA her sånn, og så setter vi opp en H0 som er et eller annet i motsetning til HA. Og så observerer vi x-strek, det vil si vi observerer W lik 10,2, og så må vi gjøre en beslutning basert på det, og den beslutningen den kommer til å være basert på hvor vi setter den kritiske verdien her sånn,
Men det klart at hvis vi setter den på 10,1, så vil vi forkaste H0 med den observasjonen der sånn. Er du med på det? Så jeg sier at 10,1 er grensen for forkastningsområdet, og jeg observerer x-strek her, 10,2. Så sier den regelen at da forkaster jeg H0. Og den beslutningen kan jo være enten riktig eller gal. Så jeg kan forkaste H0 og påstå at alternativet er sant. Eller jeg kan beholde H0. Og så sier jeg at ok, vi klarer ikke å bevise sterk, eller finne sterk nok støtte til alternativet i data. Så jeg har de to valgene. Og begge de kan jo føre til feil, alt ettersom H0 er sann eller ikke. Så vi setter opp dette her for å gjøre dette litt mindre komplisert. Vi kan sette opp sånn her. Vi skal lage en tabell. Hvis dere setter midt på siden. Sånn her. Enten så er H0 sann, eller så er HA sann. Det er liksom dette er realiteten her sånn. Vi er i en av de to situasjonene. Og så har vi action eller valg, kan vi si. Vi forkaster H0. Eller vi beholder H0. Og da ser vi at her kan det bli enten riktig eller galt i forhold til virkeligheten. Så vi påstår, hvis vi forkaster H0, så påstår vi at H0 er gal. Så da gjør vi en feil her sånn, og den feilen den kalles for en type 1-feil. Hvis H0 er sann, og vi velger å si at vi ikke finner støtte til alternativet, vi beholder H0, da er vi ok. Ikke noe feil. Hvis HA er sann, og vi forkaster H0, ja, da har vi gjort en riktig beslutning. Og siste tilfelle, hvis HA er sann, men vi beholder H0, så vi sier at vi klarer ikke å bevise, eller vi har ikke sterk nok støtte til alternativet, da gjør vi en såkalt type 2-feil. Så det er to forskjellige ting. Så normalt så oppfatter man det da som mest, man prøver å sette opp hypotesene sånn at det er mest alvorlig med en forkastningsfeil, det vil si en type 1-feil. Forkastningsfeil. Forkastningsfeil betyr at hvis vi forkaster en hypotese som faktisk er sann, en null hypotese som er sann. Type 2 kalles da ofte en godtakingsfeil. Fordi vi godtar en skal vi se, det blir riktig. Sorry. Så vi beholder H0 når den faktisk er feil. Da har vi en godtakingsfeil, så vi godtar nullhypotesen selv om den er feil. Mens en forkastningsfeil betyr at vi forkaster en nullhypotese som faktisk er riktig. Så i denne rettssaken hvor H0 sier uskyldig og HA sier skyldig, så betyr en forkastningsfeil at vi dømmer en... Hvis vi sier at vi har bevis for at en uskyldig person faktisk er skyldig, og han blir da dømt. Og det er jo ikke bra.
En godtakingsfeil er heller ikke bra. Det betyr at en person som er skyldig går fri fordi vi ikke klarer å finne sterkt nok bevis i favør av skyldighet. Så i rettsvesenet så håper man at dette her, at uskyldig blir dømt, det skjer nesten aldri, men godtakingsfeil, det skjer nok ganske ofte i rettsvesenet også. Så det som er fint her da, det er faktisk at disse begrepene her sånn, de går det an å kontrollere til en viss grad i hvert fall, og det går an å styre sannsynligheten for en forkastningsfeil. Så vi kan sette denne kritiske grensen her sånn, sånn at vi har full kontroll på sannsynligheten for å havne i dette uføret her sånn. Vi vil gjerne unngå det, og dermed kan vi sette en alfa, som er denne sannsynligheten, så lav som vi egentlig vil. Så vi kan sette den til for eksempel 5%. Dette er et veldig viktig begrep. Det kalles for signifikansnivå. Dere har sikkert hørt ordet signifikant i hvert fall. Men det er dette signifikant bevis for ditt og datt. Ja. Man sier at man har signifikant bevis hvis det er en lav sannsynlighet for å gjøre forkastningsfeil. Så. Ja, kanskje vi skal køle igjennom dette lille eksempelet før pause? Bare for å... for å få litt kjøtt på det viktige begrepet her sånn. Så vi fortsetter der med kjøtt deg i saken vår. Her er alternativhypotesen. Her er nullhypotesen. Testobservatoren er x-strek. Og vi kjenner fordelingen til W under H0, siden vi også antok noe om sigma og så videre. Så forventningen til W, den er da 10, og standardavviket, ja, kunne skrevet sigma W her i stedet, der sigma, den er 0,14. Ok, så la oss lage en regel her først. Den sier at R er intervallet fra 10,5 og så videre oppover. Det betyr at min kritiske verdi, som jeg kaller det her sånn, er 10,5. Så det betyr at jeg sier her er 10, og her er 10,5. Og jeg nekter å forkaste H0 med mindre jeg observerer, la oss si, W oppi her et eller annet sted. Hvis jeg observerer W her, så tør jeg ikke å forkaste, for da kanskje jeg gjør en forkastningsfeil. Men hvis jeg kommer så høyt som dette, så tør jeg det, og da kan jeg spørre, hva er nå signifikansnivået? Og så kan vi gjøre det samme etterpå med å skifte forkastningsområdet litt nedover til 10,2. Så skal vi se hvordan signifikansnivået forandrer seg her nå. Så da må vi være litt forsiktige i starten her sånn. Hva betyr det at vi får en forkastningsfeil? Jo, det betyr to ting. For det første må H0 være sann, og for det andre må vi forkaste H0. Så vi må være i den krysset her sånn. Type 1 er også forkastningsfeil, så vi må være her sånn. Vi forkaster en sann H0. Ok, men vi vet jo hva H0 sann betyr. Det betyr et eller annet om my og så videre, og det betyr et eller annet om fordelingen til W. Så hvis H0 er sann, så kjenner vi fordelingen til W. Hvis vi forkaster H0, så må det bety at vi har observert W over 10,5. Og hvis vi husker at W er det samme som x-strek, som var normalfordelt, så er jo det en sannsynlighet vi har beregnet, nemlig den.
husker det var noe av det første vi regnet ut I dag. Den ble 0,0002. Så hvis vi setter kritisk grense så høyt som dette sånn, så har vi en testregel som gjør at vi nesten aldri gjør forkastningsfeil. Vi da veldig forsiktige, kan vi si. Vi krever veldig sterke indiser før vi forkaster på null, og får dermed lav sannsynlighet for forkastningsfeil. Og lurer litt på det tallet som står der om det riktig å se på den. Vi ser på 10,2. Da skal vi få sannsynligheten for at en standardisert større enn 1,414. Det skal bli 0, ja, det blir ikke 0,79, men det blir faktisk 0,0. 79. Ja, det var en trykkfeil der som jeg opplyste om på frontet faktisk, nå husker jeg det, så det som står der ikke helt riktig. Dette akkurat de 8% som jeg snakket om et eller annet sted tidligere her også. Så her en mulig regel. Vi får kaste hvis vi observerer dobbelt ved over 10,5. En alternativ regel vi ikke så skeptiske. Vi får kaste hvis vi observerer W over 10,2. Og i det siste tilfellet så har vi altså en 8% sjanse cirka for å lage forkastningsfeil. Så da må man spørre seg, har man lyst til å ha et system hvor 8% av påstandene dine egentlig falske? Eller har du lyst til å ha et system hvor bare, hva var det for noe, 1 av 5000 av dine påstander falske? Faktum at vi må finne en balanse der sånn et eller annet sted, så vi kommer til å legge oss på litt under 8%, men det veldig vanlig å ha enten 0,05 eller 0,01. Så det dere kanskje bare før pausen, det dere kanskje skjønner ut av dette sånn, at vi kan faktisk kontrollere den alfaen her sånn, ved å flytte denne kritiske grensen. Så hvis jeg sier at jeg vil ha alfa lik 0,05, så går det an å regne seg frem til akkurat hvor skal grensen settes da. Men før det så trenger vi litt mer kaffe og en pause. Vi tar vel 15 minutter da.